Ja, hei sann, der var dere, ja. I dagens spørsmål det blir en blanding av geografi og politikk. Hvis dere husker, så hadde det forrige formannskapet, det hadde et møte i Bergen. Og det nye formannskapet har også hatt et møte. Dere ser rundt meg her at det fin natur her, fine fjell og fin fjord. Og for å stille spørsmålet, så snur jeg meg til Hans Inge Myrvold. Og Hans Inge, hva dagens spørsmål? Ja, dagens spørsmål i dag blir da, hvor jeg nå?